Wünsche wie ganz ein Kaffendall. Hobbys wie ganz ein Kaffendall. Hör auf wie ganz ein Kaffendall. Wisst du wie geht Kaffendall? Yes, folkens. Da sa jeg det, gang nummer 31, for de som har orket å høre alle episodene av denne podcasten, som da heter Kaffeslabberas med Marve, hvor jeg, Marve, har kaffeslabberas, som da et gammelt originalt dansk ord for det å drikke kaffe, spise kaker og slabberase, altså prate, preike, som det heter der hvor jeg kom fra. Tenkte det var et ok fakta for, med tanke på dagens gjest. Jeg skal dyppe inn i det litt senere i dag. I veldig kjent stil så skal jeg da starte med en intro, men kjapt før jeg gjør det så skal jeg bare si at to sekunder før jeg gikk inn i studio i dag, så postet vi i YLTV vår nye podcast, som heter For kulturen, som er da min mye bedre halvdel Isabel Karlsson, for de som har sett på YLTV tidligere, sin podcast, hvor hun med en bunch med fete damer intervjuer forskjellige artister og tar for seg siste nytt, det vil si i bunn og grunn nesten det motsatte av min podcast, for her er det mye eldre herremenn som tar for seg eldste nytt. Så stikk inn og sjekk den ut. Den er der du hører podcast og selvfølgelig på YLTV. Men i fare for å si nok preik fra meg, det er vel egentlig en løgn, men vi hopper inn i introen. Dagens gjest oppdaget hiphop allerede på 80-tallet, men det måtte litt dansk rap til før han og fetteren hans Bård startet med rap på slutten av 90-tallet. Sammen med noen kompiser startet de gruppen Sidebrok, som siden debuten i 2002 har blitt hatet og elsket, gitt ut en bråte med plater, og da låter, klassiske låter, som 1, 2, 3, 4, Pump Pump og Ørsta Rådhus nå nylig, og kan på mange måter smykke seg som titlen med rap. Forfedrene til nye navn som Yo-guttene og Kjartan Lauritsen. Velkommen, Sjef R. Takk skal du ha. Ja, var det satten? Jeg synes det var en veldig fin intro. Det hadde ikke gått utsett på den. Nei, men det er bra. Ja. Det er bra. På veien i studiet. Jeg elsker å kalle folk for sjef. Det er jo egentlig en hersketeknikk jeg driver med, å kalle folk sjef og kompis og sånn der. Men det har jo aldri vært mer passende å kalle en gjest for Halla sjef. Skal vi hoppe litt i, liksom, starte litt med navnene? For det kan, altså, aliasene og medlemmene i Sidebrok er jo til å bli bittelitt, altså du må holde tunga rett i munnen. Ja, det er mange, men det er ikke så mange som det var en gang. Jeg var mange flere før. Ja. Jeg var en hel bråte med rappere faktisk i begynnelsen. Ja. Og det er rett og slett fordi at jeg satt og laget rapptekster helt alene i Danmark og hadde ikke noen å rappe i lag med fordi da andre rappet på et annet språk, og jeg har nettopp begynt. Og det var jo allerede en ganske voksen sånn rap-nerd, egentlig, som allerede laget rap selv. Så da jeg begynte å prøve å skulle lage forskjellige, og skrive, så ville jeg prøve forskjellige stilarter. Så hver gang jeg prøvde å skrive noen rim, sånn helt i starten, så ble det veldig forskjellig. Så da laget jeg forskjellige alias, så tenkte jeg ville være en stor rap-gruppe. Derfor så var jeg veldig mange til å begynne med, sånn 6-7 forskjellige rappere med sin egen stil og stemme og forskjellige navn, da. Og så måtte jeg liksom skjære vekk litt etter hvert. Fordi hoved, liksom, deg er sjef R, ja, ja. Som er den som er nærmest deg selv. Ja, ja, det er meg selv på en måte. Og det, ja. Det er bare, jeg husker ikke hvor jeg kom på det navnet en gang, men det er jo litt opplagt at det er en slags hundegreie da. Ja. Sånn fra amerikansk hiphopkultur så kjenner jeg til sånne ting. Så det er en sjef R. Ja. Sjef R, og heter Runa, derfor en R. Og så tror jeg det var noen andre grunner til det også. Men det er rart, en glemmer det. En glemmer hvorfor glemmer, fortrenger. Ja, kanskje det, ja. Og så er det Torstein Hyl, som er da en hyllest. Ja, det var jo, det er jo bare å omsette Thurston Howell III til norsk.
For det var en av de karakterene som jeg laget, der jeg egentlig bare prøvde å hylle eller etterligne Thurston Howard III. Og det var egentlig planen, å høres ut som han på norsk. Det fikk jeg jo ikke til i det hele tatt, det ble jo noe annet. Men det er jo ofte sånn at i starten så prøver man faktisk å etterligne noen av sine helter, og så treffer ikke en helt, og der oppstår din egen stil på en måte. Så det kom fra Thurston Howell, ja. For hvis det er noen unge mennesker som har hørt på den podcasten her, så er det da Thurston Howell og gjengen hans er på mange måter årsaken til at du nå rocker polo så aktivt som du gjør. Jeg har faktisk ikke noen ekte polo-greier selv. Bård har faktisk en polo-hatt og litt sånn, men... Thurston Howell, det er mange som kanskje ikke kjenner han i dag da, men han var jo veldig, han var så stor en kan bli på undergrunnsscenen, kan du si, på New York undergrunnsscenen på midten og slutten av 90-tallet. Ga ut noen par tre fantastiske skiver som han laget selv, men han heldig på en da. Ja, ja. Og så er det da Sirkelsag som forvirrer meg veldig, for i starten så var det kreditert deg, men nå er det delt, eller hvor er vi nå? Det er litt mystisk. Ja, det er litt mystisk, det er vanskelig å fylle med for meg selv også, men han er jo på en måte blitt sin egen greie da. Han er litt vanskelig å få tak på. Han er jo fra Åmdal og er bonde og rapper. Og fikk ikke lov til å være med i Sidebrok, var det så overstått? Ja, han var litt for rånete, tross alt. Men han er jo han er blitt voksnere da. Så han er jo blitt litt mer gjennomtenkt i tekster, ikke så rånete. Så nå er han med som oppvarming, og ja, han blir mer og mer med da. Og han lager mer og mer musikk også. Ja, fordi dere har jo da solgt ut Parkteatret to ganger, eller solgt ut en gang, og så ble det ekstra konsert. Ja. Og så spiller det var Bergen og flere andre. Ja, han spiller Bergen og Ålesund også. Så det er en liten runde, men skal vi ta en ny liten runde på nyåret, ja. Men hva liksom, for det er ikke noen ny utgivelse nå, er det det? Nå er det bare, nå er det vise at man fortsatt kan fylle hus og... Vi har ikke gitt ut en ny låt. Siden din er Pump Pump for et par år siden, og så har det jo kommet noen sirkelsag-greier, men Sidebrok er jo vært veldig, veldig stilt sånn på utgivelsesfronten da. Men så har ikke vi spilt konsert heller på 2,5 år. Vi trenger pause, så vi tok en pause. Og så når vi da annonserte noen konserter igjen, og da kommer jo masse folk, selv om vi ikke gitt ut musikk, så det er bare veldig hyggelig. Men hva er liksom... hvem er det som er medlem nå? Fordi det der blir jo kreditert som Norges største rapgruppe på grunn av antall medlemmer. Ja, det er for det. Ja, nei, vi er jo sånn 28 stykker cirka da. Ja. Fordi det varierer litt, men vi er jo et par, tre stykker i front på mikrofon med forskjellige alias. Så er vi et band som består av 5 personer, av og til flere. Så vi spiller jo, nå for tiden så spiller vi først en del av konserten uten band, da, med tradisjonell hip-hop-oppsett, bare beats og sånn som er på plata, og med rap på. Og så kommer bandet på etter kvart, og da er det ikke noen loops eller noen ting, det er bare 100% live band. Så det er det vi spiller med nå. Du har, altså, det også, når jeg har jo nå gjort research på deg, så er det sånn uforståelig egentlig hvor du er fra, eller hvor har du tilhørighet? Er det liksom Ørsta, det er der tilhørigheten ligger? Ja, ja. For du har flyttet litt rundt, eller? Ja, nei, jeg har stort sett vokst opp i Hovedbygda, eller mora mi er fra Hovedbygda, faren min er fra Island. Altså, jeg er født i Trondheim, men, altså, bodde litt på Island da jeg var lite, men for det var sånn 4-5 år siden jeg vokste opp i Ørsta. Ja, for det var det jeg noterte meg, at når jeg liksom skulle finne notat i arket mitt som liksom, ok, her startet din interesse for rap, så er det da notatet om at du så Beat Street på kino på Island. Ja, for da var jeg der på sommerferie. Ja, ja, for jeg var mye på Island sånn i ungdommen da,
Og da var det i dette året sommeret 84. Og da var vi rett og slett på kino fordi at jeg hadde noe sånn, så vidt begynt å høre noe om at noe sånn rykte om denne filmen, og hadde vel sett en DST som scratcha på Rocket videoen til Herbie Hancock. Og jeg begynte sånn å legge ihop noen ting, at forstå at det var noe som hette hiphop og noen som var på vei liksom. Og så er det søsteren min, store søsteren min, som er 15 år eldre enn meg, kjæresten henne var filmanmelder og fra avis i Reykjavik, så han skulle stå og se den. Så har han gratis billetter fordi en filmanmelder spør om jeg ville være med. Og så, ja, den har jeg hørt om, den vil jeg se. Og jeg synes det var det tøffeste noen gang jeg har sett i hele mitt liv. Og storsøsteren min og kjæresten, not so much. Jeg synes det var en sånn pinlig, teit film. Jeg husker når vi gikk ut av kinosalet. Jeg var veldig begeistret, og jeg følte virkelig at jeg så veldig opp til storsøsteren min og kjæresten, filmanmeldere, og kultiverte folk og likte å identifisere meg med deg, men når vi kom ut av kinosalen så følte jeg virkelig bare enorm avstand her, for jeg var så begeistret, jeg bare sånn, jeg husker han svogeren min sa, og bare sa, Grandmaster Melly Mel and the Furious Five, og så lo deg liksom, for det var dummeste navnet noen jeg hørt, og da liksom, ok, han har nedtur, da merker du den store avstanden til deg, for meg var det det tøffeste noensinne. Men du forelsket deg i dansen da først? Det var hele pakka, ja, det var rappen og dansen, og, nei, det var alt. Men hva du praktiserte dans først? Ja, da ble jeg som mange andre på den tiden opptatt av det vi da kalte breakdance og electric boogie. Og fikk også sånne der bøker med hvordan en skulle gjøre det, ikke sant? Og en hvit handske og hele den pakka der. Så det var det året liksom, det var en sånn greie, ikke sant? Det snakket faktisk MCK om i hennes episode, at man fikk kjøpt det i lektøysbutikken, en sånn pakke med handskebok og... Ja. Sikkert noe sånt jeg også hadde. Og så hadde, hva det heter, Break Machine, og hadde på vinyl, og hadde vært filmmusikken til Beat Street og litt sånne ting. Og, ja, så stod vi der og danset på stov og... Ble aldri store. Men liksom, du var ikke ute i gatene i Ørsta og nei, på papplatte og sånn? Nei, det var mest hjemme på stående med folk, og litt på diskotek, ja. Så var det noen av de villeste der kunne ta en backspin og sånn, det så langt kom ikke jeg. Ja, og så tagget jeg også litt på skole, på Hovden skole. Jeg skrev hiphop med gulltusj. og ble ikke sånn bøsta, så måtte jeg bruke en hel dag på å vaske det vekk igjen. Og da sluttet graffiti-karrieren min. Ja. Ja. Men når denne fadden, som det blir kalt, liksom gikk nedover, ja. Var du like... Hang du fast, eller nei. Leste jeg at du bytta til rock? Ja. Da gikk jeg så mange andre over til sånn rock og metall. Jeg har hatt mye på metall på 80-tallet. Men jeg slapp aldri hiphop helt da. Jeg fylte litt med, og jeg hadde på Public Enemy og Beastie Boys og sånn. Typiske ting folk hadde på 80-90-tallet, hvis de var litt interessert i hiphop også. Så jeg fylte litt med, men det ble veldig mye metall og sånt, og så kom jeg på en måte tilbake til hiphop sånn på tidlig 90-tallet da. Ja, 1992. Og så flyttet du til Danmark på et eller annet tidspunkt? Ja, nettopp. Så ble det mye hiphop, og så ble det enda mer når jeg flyttet til Danmark i 95. Da kom jeg akkurat til den andre gullalderen i danskspråklig rap. Før det hadde skjedd noe egentlig i norsk språklig rap. Så det var veldig tidlig ute. Så MC Einar, Clemens... Ja, MC Einar var jo første gullalder. Ja, det var første. Første dansk språklig rapplatt. Og det nye stilet, MC Einar, kom i 1988. Så når jeg kom i 95, da var det på vei fram det nye gullalder. Det da med ja, Humleridden, det var jo det store sånn kommersielt sett, og så hadde du Sunn Fornuft og Hvit Sjokolade og Multicoin og alle sånne som var en enorm opplevelse for meg å komme
kom til Danmark, fordi jeg hadde jo aldri hørt på noen, noe annet enn engelskspråklig rap. Men her var liksom en kultur der en rappet på dansk, og han tok det, den amerikanske kulturen og omsette det til dansk. Og gjorde det utrolig bra. Og så opplevde det på nært hold, det var på alle mulige jams hele tiden, og ja. Ja, for det er liksom på en måte, på mange måter litt mitt forhold til deg er at jeg intervjuet dere ganske tidlig. Jeg husker ikke om det var når jeg hadde hiphop-posten eller om det var King Size eller whatever det var, men vi har typ vært Facebook-venn her siden jeg fikk Facebook, tror jeg. Ja. Og vi har på en måte delt litt forkjærlighet for dansk rap, ja. Så mitt forhold til det er når jeg poster noe, eller hele veien da, når jeg postet noe om dansk, ja. Så har du vært den som har liksom liket eller hatt noe input på de danske tingene da. Ja. Men det, hva tenker du liksom her, hvis vi skal bare sidetracke litt på det da, hva er den store forskjellen føler du mellom dansk og norsk rap? Egentlig ikke så veldig mye mer, fordi, men den gangen var det jo selvsagt fordi at dansk hiphopkultur hadde vært så mye lenger, så kvaliteten var enormt mye høyere enn det var i Norge. Og det ser en jo på altså, danske skrivere også, og dansere, og rappere, DJ-produsenter. Den kulturen har vært mye lenger. Og de drev også eksporterte musikkprodusenter til USA. Og det sånn. Så den gangen var det viss forskjell i nivået, vil jeg si. Det er ikke så mye i dag, og i dag så har jo hiphop blitt noe litt annet. Det er jo mye bredere på en måte hva som er hiphop i dag, og det har blandet seg med popmusikken på en annen måte. Og der er både Norge og Danmark bra fremme og har mye bra, synes jeg da. Men sånn i innhold da, altså når hører seg på dansk rap og norsk rap, dansk språklig rap og norsk språklig rap, så er det jo også mye likt. Det er jo mye til denne her som er typisk for europeisk og kanskje nordisk hiphop, at du har en liten ironisk distanse for eksempel i tekstene dine, på en annen måte enn du har amerikansk. Det kommer ganske naturlig, fordi at vi har importert denne kulturen fra USA. Sånn vi, for det første sier vi det om, vi omsetter både ord og kode og referanser og sånt fra amerikansk kultur til dansk eller norsk, og gjør det til noe eget, men veldig ofte, bevisst eller ubevisst, så legger den inn en viss distanse også. En del av det, og ser på det på samme tid. Det gjør vi mye i Europa. Men jeg tenker også, jeg pleier også veldig ofte å si at kanskje ikke så mye nå, men liksom første og andre bølge i Danmark bærer jo også et veldig sterkt preg av vestkyst sound og estetikk mye sterkere enn kanskje det gjorde her veldig lenge da, at den typiske danske rapperen er jo liksom Dickies bukser og wife-beater og skinna på hodet og liksom ja. Og har en veldig, selvfølgelig også på grunn av den danske kulturen med bikere og liksom hele den der, men også de som blir ansett som gudfedre der er jo folk som har jobbet med Easy eller Ice Cube, eller deres svar på Tommy T er jo vestkystprodusenter eller borderline sørstat. Ja da, hvis du ser på det aller første i dansk rap, så var det East Coast stil og lyd, MC Einar og Rockers by Choice og sånne ting. Men dine West Coast greier, det er helt sant som det er i dansk rap, den kom ganske tidlig, og den har nok stått en del sterkere i Danmark enn i Norge. For det kjennes også ut som de kunne gjøre mye videoer og mye sånn som du kunne ikke ha gjort det her i Norge. Altså Oral-B har gjort det, og du ser jo hvordan folk så på det da. Men det, på en måte det samme gjorde de i Danmark, og det var helt kosher. Og det var ironisk distanse, men ikke like mye som du måtte ha, eller har måttet ha i Norge for å liksom... Nei. Jeg tror kanskje noe av grunnen til at West Coast slo tidligere og bedre an i Danmark er også at
dansk musik traditionellt haft starkare band till mycket afrikansk amerikansk musik än den har haft i Norge. Alltså soul, funk, ting som på många måter kanske har gjort det mer spiselig det med att ha mer melodiska ting i musiken då. Alltså det mer melodiösa, så som en Hey West Coast. Ja. Så det kom tidigare starkare i Danmark. Och som du säger, det har ju haft några fantastiska West Coast-producenter i Danmark som har jobbat i USA. Manus for Real, Easy ja. Cut och alla dessa. Ja. Går i butikker til Easy Cut, og så henger det liksom Tupac plaques på veggene. Det er ganske crazy også. Og Dr. Jam fra Aalborg faktisk var tidlig der borte. Soul Shock. Ja. Men siste, før vi slipper Danmark, det sikkert noen sånn norsk rap-purister som får anfall av meg akkurat nå, men, men det er jo det med antall, altså kvinnesyn i dansk rap, og antall kvinnelige rappere i Danmark, er også en ting jeg reflekterte over, fordi de, fortsatt i 2018 da, ja. Så er jenter veldig noe som skal være accessory i videoer, eller, og de har, altså, ja, det er hardt å være kvinnelig rapper i Danmark. Ja, det tror jeg også. Det er, der er våre få. Det er ei nå som jeg vet om som gjør det ganske bra, Annelise, som, ja. Som prøver å få gjort en god del ting. Og da jeg var mye i miljøet på 90-tallet, da var det sånn to stykker jeg visste om, og så en million. Av Julia Aida, og så Natasha selvfølgelig, selv om det er jo ikke ren rap da. Nei, men det var mye, hun drev mer med rap der tidlig da. Og så bare sånn veldig rugga inspirert rap i No Name Requested. Så Medina også rappet vel i starten? Det kan godt hende, det tror jeg det faktisk ikke. Men altså, ja, det kan godt hende litt sånn røffere språkbruk og så. Igjen da med West Coast, der på 90-tallet i Danmark, det var ganske klare skille der også i miljøet mellom de som likte sånn backpacker, East Coast-greier og snilde tekster forholdsvis som var opptatt av rima og gode verdier i tekstene sine faktisk, og så hadde du jo LOC og Niggaen i Sleden. Jeg skulle akkurat si at det var litt grann skille sånn Aarhus og København der. Ja, det var mye hardcore greier i Aarhus, og da importerte de ikke bare den melodiske West Coast-stilen, men også det ganske sexistiske og til tider misogyne innholdet i tekstene. Ja. Og det er sleit ofte med det selv, akkurat som jeg slet med amerikansk hiphop av og til, at av og til ser det så drøyt at dette kan ikke høyere på, dette kan ikke forsvare på noen måte, men faen, det er så bra musikk liksom. Ja, det er problemet der som en er balet med, som mange hiphopper har balet med i veldig mange år, som man aldri finner noe bra og fornuftig svar på. Det er som jeg snakket med Pimplotion om, jeg har jo vært den som har skaffet jenter til deres musikkvideoer. Oh, ja. Og da er det den der at du må være sikker på at vi vet hva de skal, og at de er jeg også er veldig glad i jenter selvfølgelig, jeg er jo glad i jenter generelt, og jeg er glad i jenter i videoer, men jeg er veldig opptatt av at de ikke skal angre på det etterpå, så det er liksom den der vokste opp på rap, møter feministisk mann anno 2018, og så må man liksom da ha en sånn indre samtale med hverandre. Ja. Nei, det er ikke lett. Men i 97 er det skrevet på nettet at det var liksom da du begynte å dabble med å skrive tekster. Ja, det er cirka da. Og det er så interessant egentlig. Det handler jo om dansk rap igjen, og det at jeg kom dit og oppdaget denne scenen her. Og på den tiden så var egentlig min plan å jobbe med film. Det var min store plan å dreve med. Jeg hadde tenkt å bli manuskriptforfatter faktisk. Og jeg var også interessert i dokumentarfilm. Og så synes jeg denne her danske rap-scenen var så fantastisk, og alle andre måtte jo se hvor flott det var. Så jeg begynte å filme. Jeg tenkte vi lage en dokumentarfilm om danske rappere. Så jeg filmet jo, jeg lånte bra utstyr på universitetet der jeg gikk. Og begynte å filme, ble venner med mange, filmet rappere i studio og backstage og på konserter og overalt. Og
utviklet sånn filmprosjekt og fikk til og med sånn utviklingsstøtte fra det danske filminstituttet, for jeg trodde at dette her kunne bli til noe. Jeg droppet ut av universitetet og flyttet til København og fortsatte å filme. I to år drev jeg filmer. Og klarte aldri å finansiere filmen bra nok, sånn at vi fikk starta produksjonen og lage den ferdig, så til slutt så måtte jeg legge den på hylla. Men i den prosessen med å filme seg rapperen, så var det at jeg selv begynte å skrive tekster og bli rapper. Finnes disse filmgreiene fortsatt? Ja, det finnes, det er masse opptak. Men det at hele den historien med at jeg fikk til Danmark og ville lage en film om danske rappere, men ikke fikk det til, men ble rapper selv, og så plutselig var det livet mitt å drive og lage rapp og fart i Norge og spille konserter. Og jeg var i Danmark i 20 år før jeg kom hjem igjen. Hele den prosessen der, den holder på å lage en film om nå. Ok, fett. Som der bruker jeg en del av de gamle opptakene mine. Ja. Så nå blir det endelig en film da. Fett. Ja. Men da flagger jeg det nå da i denne podcasten, at når den filmen er ferdig og du skal slippe den, så vil vi veldig gjerne slippe litt sånn bonusmateriale. Men hvilke rappere er det snakk om, liksom? Hvem er liksom toppnavnene? Ja, det er mange jeg filmer. Mye Johnny Hefti, en av mine eldste venner i Aalborg. En av de første rapperne jeg var kjent med, han filmet en del. Jeg filmet LOC ganske mye når han var veldig ung og helt ukjent og kviset i fjeset. Jeg filmet Malte Coyne i studio når jeg lagde første platen sin. Jeg filmet en del i Tabu studio med Suspekt. Hele den gjengen. Rent Mel i posen, Sunn Fornuft. Det er ganske mange. Fett. Så det er av og til litt blakk, så jeg haiket med sånn kjempestort betakam, vet du. Jeg stod med det i veikant, jeg måtte haike fra Aalborg til Århus, for jeg måtte filme noen undergrunnsrappere i et studio en plass. Så jeg var veldig dedikert. Så det var mye gode ting i det høres på mange måter. Jeg har en ganske lignende historie en tid i min egen historie. Det var veldig sånn, jeg har ufattelig mange DV-kassetter liggende med norsk, svensk og dansk rapphistorie. Ja. Mye sånn lignende, men noen år senere. Men ja. Begynte å skrible i Danmark, var superdedikert i Danmark. Ja. Reiser tidvis hjem til hovedbygda i Ørstad, og sprer det glade budskap. Jeg drev og skrev litt, og han Bård Skateboard, som er søskenbarnet mitt, han satt i Bergen og laget... Jeg må bare si til alle dumme østlendinger at søskenbarn betyr da fetter. Ja. Han satt også i Bergen og laget sin elektroniske musikk, techno og house og forskjellig, og var jo også interessert i hiphop selv sagt, og prøvde å lage litt beats, og han sendte litt beats på kassetter, sant? Beats på kassetter til Danmark, så prøvde jeg å skrive noe til det og sånn. Det var bare en like egentlig til å starte med, som det ofte er. Og så var det veldig, ja, som jeg sa i sted, jeg begynte jo å skrive i alle mulige stilarter, var mange forskjellige rappere. Men så begynte det sånn å skrelle litt vekk og få litt form, og så prøvde vi i 2001, da var vi i en sånn studio på et ungdomshus i Ørsta. Sånn. Var det dette berømte tredje juledag historien? Ja, ja. Da gikk vi i studio der, Eian Bård, og da fikk vi med oss to til Knut og Oddgeir, og som fikk lage en likende skar og en til låt. Så da vart fan det endelig sin form då. Det var en trommerytme som Skateboard hade klippt ihop, och så spelade han trumme upp och där igen, och så spelade Knut Oddgeir både bass och lead som på ett litet Casio keyboard så stort som är långt med lite systras bord. Så var det fyra händer på det spelen. Du spelade på sån där fyrspors band faktiskt. Det första tinga. Så da gjorde vi det, og ja, jeg synes det var artig, og Eian Bård tenkte vel at
potensielle markedet for dette her, det er jo de som forstår Ørsta og forstår hiphop, så det var jo stort sett Eian Bård. Ja, for la oss snakke litt om rap fra Sunnmøre på den tiden. Fordi i siste har jeg lest en del da, om en gruppe som jeg aldri visste om før nå i den nylige, og da er det 51 Ohm, ja. Som er liksom, var det... Er de som var først? Det har ikke peiling på. Det er vanskelig. Fordi de startet i 98. Ja, nettopp. Ja, men det kan de, da er det kanskje først. Altså, da drev vi med bare rota med ting. Vi hadde ikke laget noe sånn seriøst, eller kommet på heite sidebroker før sikkert 2000, eller ja. For jeg fant et sånn Dagbladet-intervju med de gutta, som ja. Og det er et sånt sitat som jeg synes er litt morsomt da, ja. Som er litt i det du snakker om i forhold til markedsgruppen da. Ja. For da skulle gutta i 51 Ohm lage hiphop jam i Vatne, hvor de er fra. Ja. Og da er det følgende sitat. For at hiphop-jammen med rapperne i femte kolonne og Uro fra Oslo, Alien Breed fra Trondheim og Exo fra Sarpsborg skal gå i overskudd, må 10% av innbyggerne i Vatne møte opp, det vil si 112 stykker. For at gutta i 51 Ohm ikke skal måtte ta opp lån. Det synes jeg er ganske, synes jeg er ganske er sånn, for det første er det veldig beskrivende av norsk rap, men da spesielt da, tydeligvis Sunnmøre. Jeg likte veldig godt den prosentregningen. Ja, å måtte ta opp lån, det sier litt om dedikasjon her med da. Ja, det er veldig bra. Jeg husker ikke at de fantes på en tid, men jeg bodde jo også i Danmark, så jeg var bare hjemme av og til. Jeg hører om de senere, 51 Ohm. Og de drev noe vel og laget demo og spilte på jams og sånn den gangen. Men de laget aldri plate, men det kom en debutplate si. 2013, ja. Da våknet jeg til livet. Men dette var jo da en skive som egentlig skulle ut på City Connections ja. I 2002. For da drev de, har jeg lest meg opp at de gutta drev og dro til Oslo og gikk på jams og ble kjent med Klovner og City Connection-gjengen. Men jeg tror ikke hele det, noe av det var kanskje spilt inn da og noe i nyere tid av det som ble platet i 2013, men jeg er ikke sikker. Men de skulle slippe skive på City Connection, men City Connection gikk nedenom og hjem før de rakk å slippe skiva og liksom titulere seg med først da. Ja. Og dette er jo da året, dette er jo samme momentet som dere i hovedbygda bestemmer dere for å slå dere sammen og liksom dunker de på målstreken da. Men det er også artig at det kom inn på noe. Det er fra Vatne, ja. Det er henne helt sikkert inspirert folk. Og han, Old Burger Beats, han er fra Vatne. Han er fra Vatne, ja. Og han, varmer opp for dere på Ja, på Parkteatret i går og i dag. Han er svært fin beatmaker, hvis noen ikke kjenner til han. Jeg har filmet og klippet ferdig et intervju med han som kommer på YLTV. Jeg bare driver og tekster det på engelsk, fordi han har så mye fans ute i verden. Jeg tipper han... 40 millioner streams på Spotify. Ja. Bare sånn for å slippe mikrofonen som henger fast i et stativ. Så han er jo en av Norges mest ukjente, største hiphop-produsenter. Ja, faktisk. Og en del av Mutual Intention sammen med Ivan Av og Fred Fates og The Gang. Stemmer. Men ja, dere da, tredje juledag, julemat fortsatt i magen, spiller inn... Det som da er starten på Sidebrok. Ja. En likandes kar. Ja. Det var egentlig bare spilt til sånn vi kunne, for vi hadde lyst til å lage det og høre på det selv og sånn. Og så var det en som jeg kjenner fra Ørsta, heter Hans Petter Ulstein, han tenkte da at dette her er jo kanskje flere som jeg har lyst til å høre på. Så han startet et plattselskap for å gi ut oss. Han startet Pina Regret Records.
Og ga ut. Det blir ikke mer Sunnmøre enn Pina, det er greit. Nei, det er veldig fint. Jeg kan ikke si det på den måten engang. Pina, det er greit. Det er det samme som når jeg sier til kjæresten min fra Bergen at om hun kan si elva og sånne østlandsuttrykk. Det er bare tunga kan ikke vri seg på den måten. Nei, nei, nei. Ja. Så det, men ja, han startet det og ga, og så trykte det så der låtene på en sånn liten CD-EP med popcover i 500 eksemplar, så ble det bare utselt. Jeg har en av de. Du en av deg, ja. Ja. Det er ganske sjelden etter kort. Men det ble utselt, og så sa han at det, ja, det ble utselt med en gang. Jeg vet ikke om jeg orket å trykke ekstra opplag, men for at folk skal kunne høre det, så går det an å legge låtene på internettet på noe som heter Urørt. Altså, jeg har antet ikke hva Urørt var. Altså. Ja, fint, legg det der, så kan alle få høre det, liksom. Altså, med å ante ikke at de kunne vinne noe. Resten i Urørt kan høre det. Ja, nettopp. Men så var det jo veldig mange som hørte på det, og så vann vi da Urørt, og ble årets Urørt. Ja. Som er ganske gøy å tenke på nå, hvis man tenker på hvem er det som har vunnet, hvilke norske rappere er det, som, altså Arif, Cezinando, hvem er det som har liksom titulert seg med samme titel i ettertid da. Ja, ja. Så det er, og så leste jeg også at VG kåret dere til liksom beste livebandet. På Byland. I 2004 ja. Ja. Det er ganske. Men før vi hopper dit, for der er jeg masse på lista mi, ja. Men dette er en historie som dere har snakket om flere ganger før, men som det bare går ikke an å komme utenom det, ja. Og da er det da debutshowet med, hvor det var oppvarmingsband for en polsk stripper i et forsamlingshus. Jeg bare kjenner at det må vi jo snakke, altså, det må vi snakke om. Ja, og mange tror bare at det er sånn skrøn eller sånn tål på Facebook, på Wikipedia og sånt, men det er helt sant. Og det var fordi at bror min skulle gifte seg. Men var det i 99 som du sa på Wikipedia? Ja. Altså 2 år før dere dannet Sidbrok? Ja, eller jeg vet ikke, jeg husker ikke disse årene der, om jeg da hadde begynt å kalle oss Sidbrok, eller hva vi hadde gjort med. Det var den tiden vi drev bare å like med det, ikke sant? Ja. Så om jeg hadde navnet da, det husker jeg ikke. Men jeg klarte i hvert fall å sette ihop en slags rapplåt som handlet om broren min da, for det var utrykningslaget hans. Og det var på et forsamlingshus i Åmdal, ja, faktisk. Og der noen hadde leikt inn en stripper. Det var kjempekornig, selvsagt. En eller annen stripper med silikonepuppa som sto på denne scenen. Og ja, og vi var jo først. Først, fordi vi ville jo framføre dette her mens folk var noenlunde våkne da. Så vi gikk nå på scenen. Og stripperen Bård, tenkte sikkert det motsatte. Ja. Bård hadde laget et eller annet bit så på en minidisk. Og den ble koblet til. Mindisken drev bare å hoppe. Altså, det ble helt katastrofe. Og så prøvde vi, så skulle vi rappe. Jeg tror faktisk det finnes videoopptak av det. Det sa det. Det var jo ganske. Hvis noen av dere som har det hører på, du finner mailen min på Facebook-siden. Legger det gjerne ut. Helst ikke så det. Men det skjedde altså da, at vi prøvde å rappe litt der for broren min i 1999, ja. Ja. Så kom stripper etterpå. Hun var vesentlig mer populær enn oss. Ja, det tror jeg var. Ja, ja. Vi fikk ikke sånn sedler kastet etter oss. Nei, det fikk hun altså. Det fikk hun. Altså, Sunnmøringen kaster fra seg penger. Høres jo som en tullig historie. Det er jo utrykningslag, vet du. Ja, ok. Det er noe annet. Og så slipper det, ja, du slipper da Sidbrok Epen. Mm-hmm. Og det var, hadde, var det den eller Høge Brelle som hadde slippfest på Blå? Ja, det var Høge Brelle. Det var Høge Brelle, ja. Det, ja. Men fordi dere fikk litt sånn umiddelbar kjærlighet fra liksom. Ja, på den EP-en, ja. Ja? Ja, det var, det nådde litt utenfor Ørsta da, likevel. Og ja, det var noen som likte det godt. Ja, jeg ble omtalt i King Size. Jeg må bare sitere King Size, hvor det Torstein Hyl den tredje har den mest sinnssyke flowen som hittil jeg har hørt på disse breddegrader. Sitat King Size. Som på den dag, som da var litt sånn Bibelen, ja. I Rap-Norge. Ja, det kan en si.
Ja, det var fint, og ble spilt på NRS og sånn. Og spilte på NRS-konsert i Oslo? Ja, det er 10-årsjubileet, ja. Ja. Jeg leste også en sånn VG-sak, men litt sånn udde sitater om hva folk syntes om dere. Ja. Men fordi det er interessant, og det her er noe jeg har hørt, lest, i hvert fall Vaular har uttalt det, at, og det er jo veldig sant da, fordi dere med en gang dere kom, så ble dere jo hyllet voldsomt liksom. Det ble jo litt sånn, Kingsize, NRS og liksom diverse større medier heiv seg over og liksom tommel opp, årets urørt. Og så plutselig så bare vridde det seg litt da. Ja. Det er veldig journalistisk å skulle lete etter øyeblikket det skjedde, men hvordan var det, hvordan opplevde dere det, og hva var liksom turning pointet? Når gikk det fra hyggelig til støkt? Jeg vet ikke det, så det er veldig vanskelig å si. Noen kanskje reagerte på at når jeg fant ut at vi var 10 år eldre enn det jeg kanskje trodde vi var. Ja. Og ble derfor usikker på om vi var ekte eller ikke, om vi sånn, bare sånn skulle, om vi gjorde narr av hiphop, om det laget en parodi og bare var helt sånn utenforstående og skulle kaste oss på en bølge, liksom, var det kanskje mange som trodde. Men så fikk dere litt, det var, for det gikk jo bra, altså i 2004 så kom jo da Høge Brelle albumet, som er da debutskiva. Ja. Debuterte på 5. plass på VG-lista, og lå der i 8 uker. Ja. Som er jo ganske durabelig da, for norsk rap-skive på den tiden. Og så slapp dere 1, 2, 3, 4, som en av Rap-Norges 3 største rånelåter. Men det kan ikke ha vært det også da, at det var liksom klassiske, dere begynte å ta plassen til folk. Ja, det kan det være, at vi fikk veldig mye oppmerksomhet, og da er det noen som blir sure, og igjen litt av med at vi kom sånn fra ingen plass, vi har ikke vært på 1000 jams i Oslo-området. Jeg har ikke vært på de obligatoriske med stemplingskortet. Ja, og så plutselig får vi masse oppmerksomhet, og går bra og sånn, men folk blir også usikre på den måten vi har brukt humor og rollespill på da, tror jeg, som gjør at noen var usikre på om det skal tas på alvor eller ikke. Og når folk blir usikre på hvordan de skal lese det, eller hva kodene dine egentlig er, så er det mange som er ukomfortable med å være usikre omkring sånne ting, og så tenker avstand. Folk, det kan være noe. Folks behov for å putte i bås, liksom? Ja. Nei, det kan være mange grunner. Men jeg opplevde mye også surmuling fra etablerte rappere da, i Norge, som måtte slenge med lepper og sånn. Ja, fordi Johnny Onkel P var jo noen av de første og liksom mest høylytte som kom med noen offentlige jabs. Ja, ja. Altså ikke bare på bakrommet, men full frontal da. Men jeg har jo faktisk snakket med Paul om det i nyere tid, hvor han sa at men Marius, du må huske på den tiden så spilte radio en norsk rapgruppe, altså det var plass til en norsk rapper på radioen om gangen. Så hvis Sidebrok ble lista, eller hvis noen andre ble lista, så betydde det at din låt kom ikke på radio, fordi radio kom til å svare at ja, men vi har allerede en norsk rapper på radioen. Eller hvis Christine Danke fikk helside i Dagbladet, så betydde det at den nye singeren til Johnny Onkel P eller noen andre ikke kom i Dagbladet. Som er jo helt surrealistisk å tenke på nå, når Dagbladet helt fint kan ha 10-siders bilag med norske rappere. Fordi jeg tenker på mange måter da, så var jo Johnny Onkel P og dere
veldig like egentlig. Mm. Altså sånn, ja, ikke i samme alder, men bygderappere, brukte bygdeestetikk, brukte også humor mye, hadde mange aliaser. Det er jo veldig mye sånn fellestrekk, ja. Egentlig, og ja. Mye lignende inspirasjonskilder. Ja. Men ja, altså en viss forskjell i at der er de blir co-signet av tungtvann. Ja, så her er det en mer tradisjonell lyd da. Det her som er ut som hiphop skulle høres ut. Altså når det gjelder beats og så videre. Vi brukte så mange sjanger og var sånn overalt i inspirasjon da. Mens det var mer tradisjonell hiphop, kan du si da. Ja. Så det var også en forskjell. Men mange likhetstrekk, absolutt. Men det at deg slengte med løpet den gang, det var jo det jeg tok minst til meg. For det men hvem var, tok du mest til deg? Nei, det... Det hørtes jo ut som du hadde noen i takken. Nå, ja, det ikke vits å nevne navn, men det bare... Det er jo så lenge siden, det er jo sånn folk som i dag har mye bedre forhold til. Men jeg merker en sånn, fra noen en sånn litt sånn bitterhet over at vi kom fra ingen plass, og så fikk oppmerksomheten som de ville ha og sånn. Og det opplevde jeg ikke med Johnny og Klippé. Jeg hadde snakket med deg om det direkte sånn etterpå, men jeg mistenkte at det var litt sånn på kødd, og nå skal vi ha litt oppmerksomhet, og så må vi disse noen, og så tok jeg tok greit med muligheter for å få lov til å lage en disslåt igjen, sånn, det bare kjekt, sånn, det bare en like. Men både de og jeg kom jo fra hiphop.no og Kulle, ja, ja. På, det vil si oss som er født på sånn cirka midten av 80-tallet, ja. Som vokste opp på hiphop.no, og som var... mørk hule på nettet med eder og galle. Jeg tror det var Øyvind Holen som skriver hiphop-hoder at det lå, var da 224 tråder med hvor bra eller dårlig dere var. Og der tilhørte jo de også, og der var jo et sted hvor dere var liksom blant de du ikke hadde lov til å gi tommel opp. Ja, helt sikkert. Jeg hadde jo en sånn bruk av navn, jeg var innom det hiphop. Ja, heter ikke du bare navnet ditt der? Kanskje jeg lurer på det, skjønner jeg. Og du postet sånn, nå er det ny skive, nå er det ny mixtape. Ja, det stemmer det. Men fordi i tillegg da til Johnny og Onkel P, dere svarte jo de, husker jeg. Ja. Og det gikk ut en sånn pressemelding som... Dere fikk faktisk en del sånn, hvis du googler det nå, så er det ganske mange artikler egentlig, ja, fra Dagsavisen og VG og i det hele tatt. Jeg har bare lyst til å lese lite sitat til, som du har gitt i Dagsavisen. Tante P og Jenny driver dårlig stand-up-rap. De burde ta seg jobb som husbønn på Christian Kvart, sier han til Dagsavisen. Så, men der oser det jo litt at dere tenkte at, at det var sport med gutta. Ja. Men Don Martin blant annet har jo da, mente jo da at Sidebrok og Ravi er fortsettelse av... ute til lunsj og så videre. Ja, ja. Og det er ganske mange sånne sitater fra en del fortsatt aktive. Ja, nettopp. Det er disse der finnes det en del av. Ja. Og for dere som hører på denne episoden, så var jo Don Martin med i forrige. Han er jo en bastant mann som fortsatt mener at rap skal komme fra østkanten i Oslo, og til dels da, selvfølgelig, men fordi en eller to da, som ikke hatet på dere, og var ganske vokale med støtte, jeg har nevnt han for litt siden, Lars Vævler og Tieren. For det husker jeg at når de slapp, de hadde jo en, sånn, en del mixtaper rundt på den tiden, og de slapp da Frykt og avsky i Bergen mixtapen, så dukket jo du opp på Abracadabra Remix, og det husker jeg som litt sånn wow. Oi, så, jeg tenkte det så fett. Men det var nok mange som ble litt sånn shit, ok. Hva er det som skjer der? Kan du fortelle litt om ditt forhold til Lars og Tieren for så vidt? Ja, det begynte med at Lars skrev en e-post til meg. Det må være 2004. Han skrev
jeg husker ikke om han hette jo Stiko, Lars Stiko den gangen. Jeg husker ikke, jeg kjente jo til crew der, men jeg visste ikke hvem han var. Men jeg fikk bare en e-post der han presenterte seg og sa at han hadde vunnet på platekompaniet og hørt gjennom hele platen. Han hadde ikke kjøpt den, han sikkert blakk, men han vunnet hørt den kanskje til og med to ganger, bare stått og hørt på den, og var veldig imponert over den platen og hvor bra den var og sånn. Ville bare si det eller noe sånt, jeg vet ikke det. Og så, sånn fikk vi kontakt, så begynte vi å skrive litt til hverandre. Og så sendte han meg vel... kan det stemme, ja, dine der We Are The Champions mixtape, Freak Show, kom ikke den da? Der, og da, når jeg hørte den så ble jeg veldig imponert, spesielt over han da, på den tapen. Du hører på oss på fest, holder det gate som boblejakke rett ut fra Oslo døden S. på Oslo S, ja. Eller noe sånt. Ja. Og så holdt vi kontakter, og så så ble det sånn at vi fikk han og tiden til å varme opp for oss på en del konserter, når vi spilte i Bergen, og hadde med oss litt hit og dit faktisk på noen oppvarmingsjobber og sånt. Så det var sånn det begynte, ja. Og så var vi på noen sånn mixtape-ting med hverandre. Og, ja. Ja, for dere har også en låt som jeg elsker, og som jeg hørte på i bilen på vei hit. Som jeg husker jeg liksom elsket når den kom, og det er da Lag Liv. Nå, ja, med ja. Tjerna Lars og Sidbrok. Ja. Hvor Bård har produsert en beat som er veldig sånn Timberland, Missy Elliott. Ja. Den har vel egentlig, det er den der dun, dun, dun. Ja. Dun, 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 ja. Som er veldig sånn ja, du bare venter på at Timbaland skal komme. Og det tenkte jeg på når jeg hørte på den på vei hit, at det er så space at det liksom misnøye med for så vidt de også, altså sånn, fordi de var rappere fra Bergen før NMG-huset kjørte over alle. Ja. At er jo, tieren er jo så som så, men du og Lars er jo ganske, altså, rappinga er jo jævlig bra. Altså, holder seg enda, tenker jeg. Og det er noen år siden da. Ja, det er noen år siden da. Den spilte vi faktisk inn i København. For det at, der det drev å varme opp for oss, og så tenkte vi skulle lage noe låt i lag da. Så det var til og med, den tiden så hadde vi jo en som styrte ting for oss, manager og sånt. Så vi kjøpte flybilletter til Tiana Lars, så kom den ned til København og bodde i kollektivet der jeg bor da. Var der et par netter faktisk, og hang ut og skulle vi lage musikk. Så laget vi den ene låta, den ble nok ikke så helt sånn kommersiell og salgbar som folka hadde tenkt seg da. Så det ble aldri gjort noe med den, la den bare på den mixtapen da. Ja, pina det greit. Ja. Men jeg synes den var stilig, det var en veldig, veldig hard låt, ja. Så det var ene som fikk laget den helgen, men det var en veldig fin helg. Og så var jeg med på denne remixen på Frykt og Avsky i Bergen. Ja. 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 Ja, det var det der jeg hadde flyttet notatene mine på feil sted, fordi dere hadde slippfest for Høge Brelle på Blå. Ja. Og der var det jeg intervjuet dere for første gang, uten at jeg klarer å plukke hva jeg intervjuet dere til. Nei. Men jeg tipper at det var min første nettside, hiphopposten.net, hvor jeg intervjuet dere. Okay. Så var mitt første møte med Sidebrok. Jeg husker at jeg tenkte at Oddgeir var så langt unna rap i mitt hode som det var mulig å være. Ja. Så jeg husker det var veldig sånn, litt, og jeg var heller nok ikke forberedt på hvor gamle dere var. Nei. Så det husker jeg også var sånn, shit, ok, det var mye eldre enn det jeg hadde tenkt meg. Ja. Men det også, og da var jeg jo på den konserten, og jeg husker at det var så jævlig ikke-rap-crowd. Ja, ja. Altså, det var mye klisjeen av sunnmøring i huset. Ja, ja, ja. Ja. Er det lov å si det? Ja, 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 det er sannhet av det. I dag så er det veldig blandet da. Ja. Som spilte på park i går.
litt noen som ligner vanlig hiphop, men det er ganske få. Resten er veldig blandet forsamling. Altså det er mye vestlendinger selvsagt, men jeg tok en sjekk med publikum da. Det var veldig mange fra Oslo også. Og alle aldere og ja. Var dette før eller etter denne berømte alkoholgrensa? Hva? Når du skulle få dem til å rope hvor de var fra? Det var, altså det var har, du, går, har, du har du sikret det sånn kvalitetsmessig med sånn alkoholinntak? Nei, det er jo alltid en X-faktor. Ja. For det er litt sånn her, når amerikanske rappere sier can all the girls scream, så er det er noen gutter som roper samtidig bare masse sikkersjonen. Sier mange som påstår det var fra Vestland i går. Ja. I tillegg så, ja, du har jo nevnt det der med at du drev med film, eller driver da. Men i 2004 så ble du intervjuet, og da sa du at du drev med en dokumentar om lovlig gatekunst i København. Ja. Hva var det, og ble det, den ferdig? Den var ferdig, så det var den første filmen jeg laget da. Jeg måtte legge på hylla dine rapfilmen, og så var det en annen film i stedet som jeg laget i lag med en annen. Vi var to som laget den i lag. Men den fikk jeg jo bare ferdig, og så måtte jeg bruke all tid på musikk, så jeg ikke lagde noen film etter det. Nei. Så den filmen jeg holder på med nå er jo den første siden. Og når begynner du på den? Den er altså igjen? Ja, 3 år siden. Okay. Altså utviklingsfase, lang utviklingsfase, og gjort en del prøveopptak i Danmark, og har klippt en del og sånn da. Jeg er på en måte akkurat ferdig med denne lange utviklingsfasen og skal forhåpentligvis i produksjon i løpet av det neste året. Det er mye sånn søknader for forskjellige plasser som må på plass, men vi håper at, den skal bli ferdig. Fett. Jeg spurte på Facebook om noen hadde spørsmål til dere, og så er det en ivrig følger som skrev, men jeg vet ikke hvordan du sier det. Blåfugl Skrapklan? Ja. Sa jeg det riktig nå? Ja. Ok. Ja. Shoutout til deg. For dere har også jobbet sammen på noe pinade greit mixtape-ting. Ja. Ja. Og det var egentlig rapgruppe som kanskje startet cirka samtidig som oss, men det er jo 10 år yngre. Da vi var der tredje juledag og spilte inn de første låtene, den tiden, da møtte vi deg. Det var den andre rapgruppen som var i Ørsta, kan du si. De kalte seg Veislagt den gangen. Da er det ikke så rart i at han de ville at vi skulle spørre om de første låtene dere gjorde. For det, det var litt snikskritt det da. At de holdt på samtidig, type. Åja, nei, det vet jeg ikke. Men jeg vet ikke om de spilte inn noe da. Jo, jeg har jo da spilt inn noe da. Det er noen gamle Veislagt greier, ja. Men de har aldri gitt ut sånn vanlig album, men de var sånn i periode veldig aktive. Nå for tiden er de veldig aktive som Skrap-klan. Ja. Og laget mye sample-basert hip-hop. Fett. Boom-bap-ting og sånn, ja. Da skal jeg sjekke det ut. Og ikke bare trykke like på ting. Men han spør også jeg skal ikke lese dette her spørsmålet på dialekt, merker jeg nå. Jeg holdt på å gjøre det, og så bare tenkte jeg at nei, det her blir farlig. Men spør han litt om hvordan det er å spille en hiphop musikkvideo i gatene i Ørsta. Ja, det fikk jeg egentlig greit altså. Det er bare å gjøre det. Er det 1, 2, 3, 4 historie? Den har vi spilt inn, og din lille drit har vi spilt inn på gaten i Ørsta. Det går stort sett bra. Altså, det er jo ingen som blander seg i en kanjern. Så lenge du går og veiver med et kamera, så ingen som tør å komme nær det uansett. Så du får liksom gjøre som du vil. Det fikk fint det å spille inn video. I 2005 så slapp dere Side Brooklyn EP, hvor da titelsporet er gjestet av Thurston Howell the Third, som du da har et alias døpt etter. Fortell hvordan skjedde det, og
Hvordan ble låta spilt inn? Det skjedde ved at jeg kontaktet Thurston Howell. Først så bak på CD-ene hans, så var det noen kontaktinfo til distributør. Hvordan det var? Jeg lurer på om det var direkte nummeret hans eller noe sånt. Jeg vet ikke. I hvert fall så ringte... Det er en sånn klassisk rap-greie at du bare... lager en sånn management mailadresse, men det bare går til deg. Så liksom. Det bare til deg. Tror du det var det? I alle fall så bare ringde jeg. Jeg fant ut at klokka var sånn 2 på ettermiddagen da i Brooklyn, og da ringde jeg fra København. Han tok telefonen, ja. Og så høres litt trøtt ut, men tror det tok litt tid før han helt skjønte hva jeg mente. Jeg fikk prøvd å forklare da, at det var en rapper fra Norge, og et alias det, som er oppkalt etter deg og bla bla bla, og lurte på muligheter for om jeg hadde lyst til å møtes og lage en låt og sånn. Og da sa jeg bare, yeah, yeah, let's make it happen. Jeg har ikke hørt noe av det, så jeg bare sånn, ja, klart det, jeg synes det var god stil. Og så mailet vi litt og sånn, og så kom han til Oslo. Og så ja, for han kom til Oslo bare for å, det hørtes veldig nedlatende ut, men bare, han kom for, det var anledningen. Flegnet til Oslo, og da hadde vi studio på Grønland på den tiden, og så plasserte vi han på Plaza, og så var vi i studio. Og det var, veldig, veldig, veldig trivelig, kjekk kar. Ganske lik historie, egentlig. Sånn, eller på den, ikke lik historie, men vi er cirka like gamle, og vi begynte begge to å rappe ganske sent, faktisk. Ja. Hadde det veldig fint å lage. Og så laget vi denne låta i studio, og da hadde jeg en sånn idé om at jeg skulle bare møte med blanke ark, og vi hadde velt ut et beat, og så skulle vi bare skrive det der, og da i studio og spille det inn. Og det er ikke vanlig til å gjøre. Jeg bruker alltid veldig lang tid på alt jeg skriver, og forbereder meg enormt godt og sånn, men så mange rappere kan det der, bare møte opp i studio, og så lager vi noe, så det skulle jeg prøve. Så det, da gjorde vi det. Og veldig hyggelig. Han sendte manageren vår ut og spurte, eller han lurte på om jeg kunne ha litt Hennessy i studio. For han likte å ha litt Hennessy når han skulle skrive rim og sånn. Så da for manageren vår ned på Polet på Grønland der og skulle kjøpe det, og så kom hun tilbake. Og det var litt sånn leise, for hva var det han hadde sagt? Var det Hennessy, eller var det Martell han hadde bedt om? Nei, det var nok Hennessy, sa jeg. Nei, jeg kjøpte Martell. Det er jo helt feil. Så. Men så gikk hun bort henne da, liksom, og sa, sorry, I forgot to buy Hennessy, is this okay? Og så sa hun, yeah, sure, I mix it up with Coke anyway, I don't care. Så bare sånn der cognac og cola, aldri sett før. Det var hans greie da, sånn 50-50 cognac og cola. Ja. Så da drakk vi det, og så laget vi den låta. Jeg tror jeg har drikket det selv, skal jeg være helt ærlig. Ja. Min frem til for et år siden, takk og lov la alkoholen på hylla, så drakk jeg Fernet og cola. Oh, ja. Fernet Branca cola, og da gjerne 80% Fernet og cola egentlig bare for og det smaker jo egentlig bare Fernet. Det smaker bare Fernet. Så men, hvis du har litt Fernet og cola, så smaker det egentlig bare, det er bare glass med Fernet. Så med mindre du ikke er like glad i Fernet-smaken som meg, så anbefales det ikke. Og jeg har faktisk opplevd flere ganger å gå i baren og si jeg skal ha Fernet og cola, og så svarer bartenderen, du har faen meg syk i huet som drikker det, du får det gratis. Og nå nylig, nå husker jeg ikke hvem det var, men jeg tror faktisk at jeg nå nylig møtte noen, jeg er veldig dårlig på å huske hvem som sier hva. Jeg mener det er sånn skilsmissebarn symptom. Uh-huh. Du husker ikke om det var mamma eller pappa som ga deg informasjon, eller om du husker det å si til begge to, men i hvert fall så var det noen som sa at de hadde gått i barn og sagt til bartenderen, gi meg det sykeste du har. Og da hadde bartenderen sagt, ja, da får du Fernet og cola, for det var det nylig noen som var syk nok til å bestille. Og da mistenker jeg, logisk nok, i og med at jeg er den eneste jeg kjenner som har drivet å drikke det, at det var jeg som hadde vært der i forkant og lært de å lage. Og selvfølgelig den klassiske, da, når jeg bestilte det, så fikk jeg
et glass med cola, ja, og en shot med Fernet, ja, og så måtte jeg liksom si nei, nei, som en drink. Ja. Men spilte dere sammen også? Eller, ja, husker jeg galt? Ja da, så hadde vi et par konserter i lag, en i Trondheim og en i Bergen i alle fall. For var det noe to ganger H-greier? Ja, ja, da var vi i Trondheim. Ja, det var, der var jeg. Ja. Var det da Slick Rick også var det? Jo, det lurer jeg på. Når Slick Rick, det ja, åpna med sånn kvarter med at han skulle ta på seg chains på scenen, så ja, dama, eller kona hans kom ut med sånne gullfat med alle chainsa på, så sto han sånn demonstrativt, tok på en og en chain på scenen. Ja. Ja, då ja, det var sånn, da spilte Thurston Howell og var det han Racklow som også var med eller noe sånt. Han spilte, og Sirbok spilte, og så var han med inn og vi spilte den låta vi hadde i lag og sånt. Så da spilte vi litt i lag, både i Trondheim og Bergen, ja. Ja. Og på en utekonsertgreie i Bergen på Torgallmenningen også, faktisk. Det hørtes veldig sketchy ut. Og ja, og da spilte vi, ja, det, vi fikk også til å, han var ikke så veldig hypp på å spille disse tingene for første plater da, men vi fikk han til å spille Still You In My Arms, da vi backa han med bandet da. Det var veldig tøft. Fett. Ja. Dere var jo jævlig aktive på den tiden her, for dere slapp album året etter. Ja. Og nå får jeg helt det her, skal jeg uttale det her, Carme Kjømifrå. Ja, ja. Og det det gjorde ikke så bra, selv om det har et helt episk cover. Men det da, for å referere til VG-lista, som da betydde nå, ja, at det lå en uke på VG-lista og da på 31. plass. Så det var litt sånn low, ja, for dere, ja, å være. Og så tok dere litt pause etter det. Det var ganske slag i slag fram til det liksom. Ja, ja, men det var med vilje, eller ikke husker ikke, men det var det rolige periode. Ja, det var det. Så var det kanskje et sånn 2008 var kanskje et sånn et år der vi nesten ikke spilte noe altså. Ja. Ja, det kom en ny platte i 2009. Ja. Men titlen da, som det, der vi kommer ifra. Ja. Det er jo veldig klart at der dere kommer fra er veldig viktig for dere. Og det er jo den klassiske hiphop-dyrke hjemplassen og sånn. Men også det med språk. Sist gang jeg intervjuet deg, så ga det meg litt sånn verbal smekk på fingeren, for jeg kalte, refererte til som dialekt med nynorsk. Hvor du sa dette er jo litt veldig Oslo og kalle østlandsk for hovedmålet, holdt jeg til å si, og så, ja. Ja, nei, poenget mitt er som alltid at det er all rap er dialektrap. Ja. Ja. Så etter du satt meg litt på plass der, så har jeg også vært veldig påpasselig med å liksom referere til min egen dialekt. Ja, nettopp. Bra. Men jeg har skjønt at du og Bård er etterkommere av noen familiemedlem av Iver Aasen. Ja da, ja. Han er bror til tipp-tipp-tipp-oldefaren min eller noe sånt. Ja, så det blir fra den slekta. Mormoren min vokste opp på Aasen-gare. Ja. Ja. Da blir det vel brått enda mer viktig å være on point med arven. Ja, jeg vet ikke, altså det betyr jo selv, altså jeg vokste opp der jeg vokste opp, det betyr at jeg skriver alltid nynorsk. Ja. Det er det jeg lært. Når jeg skriver nynorsk, så skriver jeg svensk. Ja, nettopp. Ja, men det nynorsk jeg har lært, og det er det jeg kan, og det er det jeg liker å skrive. Jeg kan også skrive bokmål, og jeg kan skrive dansk, men det nynorske liker best å skrive, for det jeg kan best. Og når jeg prater, eller rapper, da rapper jeg sånn som jeg prater, så som alle andre. Og det er ikke noe viktigere, jeg tror ikke det er viktigere for meg enn det er for Don Martin, for så vidt. Jeg tror det er like viktig for alle. Altså, rapp er en muntlig uttryksform, og da rapper en sånn som en prater. Og hvis en kommer fra Oslo Øst, så prater en sånn som Don Martin, for eksempel, eller hvis en kommer fra Hovdebygda, da prater en sånn som jeg. Og alt det er jo dialektrap.
Men du, dere har jo fått en del sånn priser da, for liksom nynorsk og fremme nynorsk og en? Ja. Ah, det var ikke to? Nei, og det står mange plasser at vi har fått så mange språkpriser og alle mulige priser. Hvis jeg har hatt halvparten av de priserne som det står om i artiklene, så har jeg hatt mange. Jeg vet ikke hva den infoen kommer fra, men i 2004 så ble vi kåret til årets nynorskbruker. Hvis ikke du hadde gitt, påpekt det nå, så hadde jo alle som har hørt den trodde at det var flere. Sånn at, nei, men det er bare bra for å få ut sannhet da. Men jeg ble kåret til årets nynorskbruker i 2004 for å bruke nynorsk og dialekt i en underholdningsindustri som er veldig preget av østlandsk og bokmål. Det er en sånn pris fra Nynorsk Kultursentrum som jeg fikk om. Ellers ser vi vel ikke. Altså jeg ble fritatt jeg fra nynorsk på ungdomsskolen, så det hjalp meg veldig i livet. Se hvor bra det gikk. Ja. Nå skriver du svensk. Men hva var grunnen til at dere da tok at det var liksom spillestopp i 2008 og var det noen grunn, eller var det bare tilfellig? Nei, det husker ikke det. Av og til har jeg hatt litt sånn pause, det er bare naturlig fordi en må gjøre andre ting også. Så kan en være litt leid av og til, lyst til å gjøre noe annet. Men du har levd av dette siden 2001, stemmer det som også står på nettet? Eller? 2001, nei. Sier det 2004. Ok, ja. Altså, det har jeg ikke levd av bare musikk, men da har jeg levd av å være frilans kulturarbeider. Altså det er sidebrok og det er alt mulig spaltist. Jeg jobber litt med teater, forskjellige prosjekt. Jeg jobber litt med den kulturelle skolesekken, både med å reise rundt og spille konserter på skolen, og også ha noe sånn språkopplegg for ungdomsskoleelever. Så alt mulig frilans ting. Så jeg hadde sluppet å se deg på ungdomsskolen? Hæ? Du hadde gått glipp av det. Ja, jeg hadde gått glipp av det. Fordi i 2009 så kom Ekte Menn-plata. Ja. Ja. Og da plutselig var det plutselig litt sånn mørkere univers, eller tenker jeg feil da? Nei. I forhold til hva man kanskje, det var ikke så mye råne anthems og nei, det har handlet ikke så mye om Hollywood, det handler mer om universelle ting og ja, egentlig på mange måter litt sånn dystrere, sånn heldig på å bli godt voksen og kan jeg holde på med det her og ja, burde ikke bare. Men var det et bevisst valg, eller var det liksom bare det kom naturlig på grunn av der dere var i livet? Det kommer naturlig, og det er ofte sånn at den, det kan være delvis bevisst, sånne valgene her. Eller en begynner å skrive noen låter som kan bli en plate, og så ser en litt hva vei det går, og så tenker en, åja, nå heldigvis på å skrive noe som handler om det og det, og da gjør en det mer, ikke sant? Sånn at jeg stopper opp litt halvveis og analyserer seg selv, og så ser hva en holder på med. Så det er sånn delvis bevisst kanskje at den handler de fleste platene våre har på en måte et eller annet slags tema eller noe gjennomgående. Ja, det er ikke et konseptalbum, men det henger ihop på en eller annen måte da. Det er der titlen Ekte Menn kommer fra, for det er jo veldig sånn tvetydig. Ja, det handler om, ja, om å være en, det kan være en ekte mann, og det kan være, det handler mye om ensomhet egentlig, den plata. Ja. Og det handler om å være en ekte mann, og ekte har jo sine assosiasjoner i hiphop også. Ja. Så det. Men er det da den samme dobbeltbetydningen som i at du kan være såkalt real og følge noen sånne kodekser, eller så kan du være ekte og være den du er, og det gjør deg ekte. Ja, ja, helt klart. Men så var det også liksom litt annerledes musikalsk også. Ja. Altså, ja da. Egentlig laget fire albumer som er ganske forskjellige, allihop. Og den er jo, om den er sånn litt dyster på innholdssiden, så er den veldig slick produsert. Ja, og mye mer live-format. Ja, ja, det er mer instrument på, og der er både det er blåsere og strykekvartett og alt mulig på. Og ja, veldig forsegjort produksjon på den platen, må jeg si. Så ja, sånn ble det.
Men hvordan liksom, hvordan tok folk imot, hvordan tok fanbasen imot det? Fanbasen tok veldig godt imot den plata. Det er jo, det er veldig mange, egentlig litt overraskende, veldig mange jeg møter som har den som yndlingsplata si faktisk. Men det er typisk menn fra Vestlandet, men fra Vestlandet på 30. Ja. Altså, ja. En eller annen grunn. Men jeg tenker, fordi det har jeg snakket om i podcasten tidligere, og jeg føler veldig ofte, fordi når jeg hørte den skiva for første gang, så synes jeg det var veldig rart, og veldig sånn, ja, jeg digget det ikke med en gang. Men jeg også liker nok den best nå, og det er litt den der teorien om at, altså sånn longevity, det er det samme hvis du hører en skive for første gang, og den låta du liker med en gang, ja, er gjerne den du blir lei av, ja, og skipper, ja, når du skal høre på skiva i 10 år, da. Ja. Mens de som tar deg lang tid å skjønne og sette deg inn i, og du kanskje må ha opplevd ting, eller ja, blitt gammel nok, da, ja, er ofte de som holder lengst, da. Ja, og jeg føler kanskje at den skiva er akkurat det, ja, at I 2009 så var jeg da ikke gammel nok, eller jeg var liksom langt unna det dere rappet om da, ja, ja. Hvis jeg hører på det nå, så resonerer det kanskje, ja, nettopp, mye mer da, og at den er mer komplisert musikalsk. Det er liksom ikke bare, ja, Timbaland-kopi og noe, nei, morsomme punches liksom. Nei, det er sant. Og så igjen, så nå begynner det å bli sånn, så begynner dere med litt sånn faste intervaller, med hva skal man si, hvor lang tid det tar mellom hver skive. Så neste skive kommer da i 2013. Ja. Men du har jo da, vi har referert litt til det, men du har den pinnede greit mixtape-serien. Ja. Som på en måte, er det liksom litt ditt sideprosjekt, eller? For det virker jo veldig som det er mye låter der som er veldig sånn, virker det som noe kunstnerisk utløp i alle veier, som, ja, ja, er bare greit å samle på sånne mixtaper inn i henne. Ja, ja, ja. Eller kassetter. Sånn. Ja. Ja, det er stort sett jeg som lager deg, men det er noen sånne annerledes ting. Det er jo bare jeg som lager helt alene. Men de mer sånn tradisjonelle låtene, da er det jo sånn som sidebruk ellers, at det er beat av noen Bård eller noen andre. Men det er stort sett jeg som har laget disse kassettene, ved at det er, jeg, som du sier, samlet ihop alt mulig rart, og kanskje noen demoer som aldri ble en helt ferdig god nok låt til et album, men for dårlig til å aldri komme ut, remixer, og så har fått andre til å lage ting, og så jeg satte det ihop da, og laget en slags helhet og kosa meg med. Det er sånn en friplass der en kan gjøre alt mulig som ikke passer så godt på album, men der er bare helt fritt. Og det er veldig kjekt å lage. Og liksom veldig mye, det virker som du i likhet med meg er veldig glad i Pussycats. Og at der også tenker jeg sånn, Nå hørte jeg på Pinnade Greier, eller Best of skiva, som da er på Spotify. Ja. Av rettighetsgrunner så er vel ikke alt der. Nei. Men det jeg tenker på da er at det er jo flere dere har jobbet med i nyere tid. Nyere tid er et vitt begrep, merker jeg nå. Men hvor dere har jobbet med folk som kanskje ikke var sånn pro. Ja, ja. Når jeg hater herja, ja, ja. Det er liksom en tanke da, ja. Også at dere har jo jobbet med jævlig mange, ja. Og jeg tenker sånn, for de som ikke har hørt på den, den Best of eller mixtapene da, ja, så er det jo sånn, ja, det er jo Tieren og Lars låta der, men det er også sånn, det er en låt med Frey, ja, ja, fra Maskinen liksom, ja. Og det er jo liksom, ja, det er en del gjester der som som jeg tror ikke folk har fått med seg, ja, det mye, at dere jobbet, ja, med. Ja, det er sant. Men akkurat det samarbeidet, hvordan ble det til? Med Frey? Ja. Det er, han har jeg ikke møtt, han Bård som kjenner han gjennom et eller annet, noen klubbkveld i Bergen eller noe sånt. Dette er jo mange år siden. Og så var han
frei innom Bård, så hadde Bård til bitet liggende, og så fikk han lyst til å rappe på det, og så gjorde han det. Ja. Så det var bare sånn, laget hjemme på hybelen hans Bård i Bergen, der for mange år siden. Ja. Og så, ja, så ble det med på mixtape. Men det, så det er også sånne ting som bare oppstår plutselig da, som kan passe inn på sånne kassetter. Og ja, der er veldig mange forskjellige samarbeidsprosjekt. Mange forskjellige låter med forskjellige folk, og der er mye, mye bra på kassetterne som kanskje ikke alle har hørt. Nei, nei det er, ja. Gå inn og hør det, ja. Det er definitivt. Og så jobber jeg en del med Soul Theory, ja. Som også har vært en sånn forkjemper for at sidebrok er fett, ja, ja, ja. Siden way back. Han er jo med både på Ekte Menn og på nyeste, siste platten vår, faktisk. Ja, ja. Ja, og har gjort litt utenom på noen av hans prosjekter også. Ja, og så har vi jo laget en EP i lag også, ja. Faktisk. Ja. Ja. Så, ja. Jeg har laget mye med han, ja. Han også, shoutout til Soul Theory. Yes. Men ja, hovedbygda skiva er jo da siste skive som er gitt ut. Mm. Hva kan du si om den skiva? Det er en plate som kanskje har, som er bare tydelig preg av at lager den mens jeg holdt på å flytte tilbake til hovedbygda. Den er delvis det er den første albumet vårt som ikke spilt inn i et desidert studio. Jeg lager den alltid hjemme i studio. Og da har jeg spilt inn vokal og arrangert, og sånn har jeg gjort alt av. Fått beats fra folk og jobbet med det alene stort sett. Og da har jeg jobbet med det i København og i hovedbygda. I to forskjellige hjemme i studio. Og det er sånn litt kanskje på en måte tilbake til eldre sidebruk, med at det handler mye om hovedbygda, og så er det, ja, også ganske sprikende i sjanger. Hva var grunnen til at du flyttet tilbake? Fordi jeg fikk med en ny kjæreste, etter hvert kone, som også er fra hovedbygda, som også var kjæreste min en gang i ungdomstida. Okay. Så jeg fant tilbake til min ungdomskjærlek. Ja. Og så slo meg ned i hovedbygda. Hun kom først til København, så var vi der en stund, og så flyttet vi til hovedbygda. Så nå bor vi der. Hva savner du mest med København? Jeg er en av der en del. Jeg heter Krypin der også. Ja. Fordi min eldste sonen min, han bor i København. Så han bor i den leiligheten jeg flyttet fra, i lag med kjæresten sin. Og så har okay. jeg et rom der også, så er det av og til da. Så det, jeg når ikke å savne det så mye. Det liker begge deler veldig godt. Liv og kultur og støy i København er fint av og til. Men jeg er aller mest i hovedbygda, og der er det veldig rolig. Det passer meg veldig fint nå for tiden. Jeg pleier å si at folk som liker Stockholm bedre enn København liker gjerne også New York bedre enn LA. Okay. Og vice versa. Okay. Jeg vet ikke, er du enig i teorien, tesen min? Jeg har ikke vært i LA. Nei, ok. Så det kan ikke uttale noe om. Nei, men København er veldig fint, men det er også veldig fint å komme tilbake til hovedbygda. Nå har jeg lært meg å kjøre traktor og gå på Vedaskog med motorsag, og sånn. Jeg har lært masse nye ting da. Det er veldig kjekt. Men for å hoppe litt tilbake i tid igjen da, Så har jeg også lest et sitat at København var liksom der de tok din eller deres rap alvorlig først. Eller hva mentes det? Nei, det kjenner ikke jeg igjen. Hva har jeg sagt? Ja. Skal jeg bla opp bare for å se om jeg finner, om jeg har notert det, eller om jeg nå husker noe som er da kanskje feil sitat. Nei, jeg finner ikke. Så da er det mye mulig at jeg har tenkt. Men tilbake til disse mixtapene. Fordi en annen ting, altså ja, showcase er mye sånn forskjellige sprikende låter. Det er mye spennende samarbeid. Men det er jo også å vise fram mye nytt talent fra deres trakter. Mm, ja. Disse kontrollert kaos gutta og
mye andre grupper som jeg ikke kjenner like godt til. Mm. Er det, hva er liksom det der, har dere, det virker jo som en tanke om legacy og det å fremme rap fra sine kanter og sånn da. Helt klart, det er noe, og det er noe bare fordi at jeg synes det er kjekt når det finnes ting fra samme plass som oss, og som lager musikk som er i vår gate, og som har samme språket som oss, og samme erfaringene. Så det er bare kjekt at det finnes, og kjekt å vise det frem til andre også. Så det er noe, det er mye fra vårt område, og lengre ut også Vestlandet, og også hele Norge egentlig. Der er noe, ja. Alt mulig, også til og med Sverige og Danmark og forskjellig. Jo, men tenker, kanskje spesielt i nærområdet, ja. Ja, og det er jo, jeg regner jo med at det også er grunnen til at Allberger Beats varmer opp, og det virker jo som en eller annen form for rød tråd her. Ja, ja, ja. Men han er jo for det første bare utrolig bra. Ja. Og så han, så vi lager noen ting i lag. Ja. Før han er plassert. Ja, det er også er jo på oss. Disse mixtapene. Ja, ja, ja. Og han lager beatet til siste sirkelsaglåta også, i alle dager. Og nei da, det er kjekt å vise frem at det er masse talent der vi kommer fra, og må jo ikke glemme Louis og Lexus fra Volda. Ja, shoutout. Ser han, de var litt grinte på meg fordi at jeg ikke putta siste singelen på spilllista vår på Spotify, men det betyr ikke at jeg ikke liker låta. Nei. Det er bare få plasser, ja, nettopp. Så vi shout out til de. Ja, det er veldig bra. Elsker de, ja. Og de har jo spilt rundt med Kjartan Lauritsen, ja. Som også veldig bastant krediterer dere for inspirasjon. Ja. I et sitat med Øyvind Holen i D2 så krediterer han Sidebrok, Kendrick Lamar, J. Cole og A$AP Mob som inspirasjonskilder. Tøft. Så det er ganske det er ganske direkte da. Jeg tror faktisk, hvis jeg ikke husker helt feil, så Kjartan Lauritsen da i begynnelsen han begynte å legge ut låter, så hadde han litt kontakt på mail, og han sa det at han hadde vært på sånn rappekurs med meg når jeg gikk på ungdomsskole. Ok. Skolesekk. Ja, skolesekkopplegg. Jeg var rundt på Vestlandet og sånn, og hadde noen 9. klassinger eller noe sånt i noen rappekurs. Det hadde han visst vært med på. Ja. Men det må jo være kult å se nå. Ja, det er kjempetøft. Ja. Han er en veldig god stil. Og Lex og Louis varmer jo, har varmet opp for han på hans turné. Ja. Så det er jo snøballen ruller her. Ja. Men en annen gruppe som også har kreditert dere er jo Yo-guttene også. Ja. Og det som er veldig interessant med de er jo at de krediterer jo veldig sterkt Oral-B og Playboy Foundation og Sidebrok som store inspirasjonskilder. Ja. Og hvis man da tenker på klimaet på starten av 2000-tallet med hvem som ikke var innenfor, så er det jo veldig interessant at mange av de nye gruppene som kanskje ikke passer inn i denne gamle formelen og er liksom en forlengelse enda mer crazy da, dere og de er liksom grunnen til at, og det er jo det jeg sa i introen, at jeg føler at på mange måter så er det jo de som tørte å ta en støyt og gå sin vei og liksom gjøre det lenge nok til at det ble kosher, som er de som har stått for en eller annen bølge og gjort det sånn at at rap, norsk rap høres ut som det de gjør da. Ja, ja. Hva tenker du om det? Eller har du kanskje, ja, nei, det er jo kjempefint, og det er jo det er rart fordi at det gått opp for meg det siste da, at det er sånn at det er en del grupper som at vi har betytt noe for noen. Ja. Og det er jo veldig fint, og tiden har gått veldig fort da, for det var sånn, det slo meg at jeg er jo vant til at det var så mye pes, og vi var så annerledes, og veldig mange hater det, men altså, vi hadde fans som elsket det, men at det skulle komme noen andre musikere som var inspirert av oss, det tar jo selvsagt noen år, men nå har vi kommet dit, og det har gått så fort at det liksom, åja, shit, nå finnes det faktisk rappere som var små
og hørte på oss. Og da har vi kanskje betytt noe for hvordan det hører. Ja, dere er jo musikk. Old school. Ja, faktisk. Og ikke det, da bare alder, men nei, faktisk ja, rapkarriere. Ja, det er litt rart, for tiden har bare gått. Fordi dette, det som er jo ekstra interessant her, er jo at dere har solgt ut Parkteater, to konsert på Parkteatret, mm, altså en dere hadde i går, og skal igjen til i kveld. Mm. Og i morgen så spiller Oral-B og Playboy Foundation på Sentrum Scene, ja, og det dukket opp på Facebook, NB får billetter igjen, ja, der også. Ja. Og det er jo, ja, det er jo en veldig klar parallell her da, ja, hvis man skal se på den type legacy. Ja, ja, ja. At, ja, at man har betydd noe. Og jeg tror også spesielt sånn typ ja, mange av oss som fra den hiphop.no-perioden som vokste opp med ikke sånn veldig regelbundet, mm, og gjerne vestkyst, sørstat, likte det at, mm, det var da, fordi man gjerne, i hvert fall jeg da, hørte jo på rap som var outsider, yeah, hvis man følte norsk kodex, yeah, og da kanskje har en forkjærlighet for weird og annerledes, yeah, yeah, ting da, yeah. Og dere gjorde jo da denne 1, 2, 3, 4 remixen med Yo-guttene, yeah, yeah. Og i 2014, hva merket du, eller dere da, litt sånn revival, eller at det liksom tikket inn nye fans, eller merket, lekket det noe fra Yo-guttene over på dere? Ja, det kan godt hende, men i hvert fall merket det at når vi sånn, både i 2013, da vi ga ut den platen vi gjorde, og nå når vi begynner å spille igjen, så er ikke det bare sånn 30-40-åringer som kommer på konsert. Det er jo også unge folk, sånn 18-19. Om det er kommet via Yo-guttene eller andre, det kan godt hende, det vet jeg ikke. Men ja, det gir oss en link til det litt yngre og yngre publikum, det er jo sant. Og i hvert fall de da er jo sånn, da spesielt Linni og Aron, er jo ansvarlig for igjen en ny wave, ja, under dem igjen da, ja, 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 som trengte dem for å så springe videre. Ja, ja, det koker bra bort på innenfor deres greie. Det er virkelig gått opp for meg sist, ikke bare Bergen, men Stavanger og også nok i Ålesund. Der dukker opp veldig mange som er sitt eget miljø litt på sida igjen, og jeg ser, ja, på Spotify-taler der at det er mange som hører på deg, altså, ja. Og det er tydelig samarbeid med hverandre og sånn. Mange for meg ukjente navn, men det skjer mye rart bort på Vestlandet. Altså. Ja, jeg pleier å si det at for frem til for 2 år siden, så visste jeg hvem alle norske rappere var. Ja. For 2 år siden, så begynte, ja, det der å glippe. Ja. Og nå, ja, det er ikke sjans. Nei, nei, nei. Det går ikke an å fylle med, vet du. Det er så, ja, mye. En ting som vi ikke snakket om i sted, som vi snakket litt om forrige gang jeg gjorde intervju med deg, som var vel da siste gang dere hadde konsert på Parkteatret faktisk, ja, i sånn spede starten på YLTV, ja, det var det med liksom hatet da. Hva var liksom sterkest, altså hva var liksom de verste opplevelser, altså hvor langt gikk det? Nei, det gikk ikke så veldig langt. Det var jo mest sånn der å spre kvalme i kommentarfelt og på forum og sånt. Jeg har aldri blitt sånn fysisk trua, eller ikke som jeg kan huske i alle fall. Men en oppdager jo at noen folk, spesielt etter å drukke alkohol og sånn, kan ha behov for å slenge kommentarer eller fortelle deg hvor dårlig du er og sånt. Det opplevde jeg jo noen få ganger, ja, men det var aldri nok sånn. Det var farlig eller ubehagelig, egentlig. Så det gikk ikke så langt at det preget, eller gjorde det på noen måte? Nei. Eller faktisk, litt avslørende, den en reaksjon jeg husker jeg hadde en gang, det var 2004 eller 2005, jeg gikk i København, på gata, sent, skulle hjem igjen, og så ser jeg at jeg skal til å gå forbi en sånn gjeng med unge hiphopere med sidebruk og altså seggebukse og, ja, hele den stilen der, sånn klassisk gjeng, og da tenker jeg meg selv og tenker, åh, søren, skal jeg gå en liten omvei nå? Å nei, jeg er i København.
Det er ingen som kjenner meg. For da drev jeg bare i Norge hele tiden. Ja. Og at jeg reagerte sånn, det betyr det, da at jeg av og til kunne være litt sliten av at jeg, jeg orker ikke i dag. Gidder ikke å møte, gidder ikke å få slengt noen kommentarer og sånn. Så, jo, så det er et eller annet, hender det, men det er jo ikke den store sak, altså. Nei. Nå er vi snart ved veis ende, men siste liksom revival da, eller det nye bølge under dere er jo, eller er det mystiske sirkelsag hvor det har jo vært omtalt siden starten, men i 2016 så kom Ørsta Rådhus debuten, kan vi kalle det det? Ja. Solo-debuten. Ja, ja. Ja. Med påfølgende musikkvideo. Ja. Og traff et eller annet, er det lov å si det? Mm. Det ble jo på en måte en slags hit. Ja, ja. Veldig... Det har vel 116 000 views bare på YouTube? Ja, sikkert, ja. Ja. Og den er gjort veldig bra sånn på Spotify og... Ja, nei, det tror jeg kanskje det treffer, fordi Sirkelsag er en ganske sammensatt og interessant karakter. Han er jo ganske humoristisk han også, men det, så er det dyster på samme tid. Han er jo veldig personlig og litt, ser litt svart på verden. Og har en sånn einstøing-stil og bondestil som kanskje folk synes er litt interessant, eller noen kjenner kanskje seg til og med igjen i det. Jeg føler at når jeg kjører rundt i Norge, eller har kjørt mye rundt i Norge, eller jeg er bare på ferie, og så kjører man over et sånn fjellparti, eller gjennom sånn Østerdalen, eller noe sånt, og så er det er bare trær i en time, og så kjører du forbi et lite bruk, og så er det trær i en time. Ja. Jeg tenker at der bor det sirkelsager. er det lov å tenke det som østlending? At, at jeg tenker at fy faen, når det er så langt det nærmeste hus, da må du bli en viss type menneske. Ja, men det hender sine gode sider også. For mye tid til å filosofere og tenke over tilværelsen når den blir sånn. Jeg er jo et menneske som føler at jeg har dårlig tid og gjør det mest mulig, så det stanger så i hodet mitt akkurat det der å bo alene og ha mye tid, og jeg kjenner jeg blir for nesten litt puls av tanken på å måtte gå til Ørsta Rådhus. Det kjennes hardt ut altså. Men det er jo helt klart vært en opptur. Og det er jo nesten som Sidebrok og Sirkelsag står side om side på om varmer opp, eller om det nesten headliner med dere. Ja, det er jo klart, han har jo selt en del av de billetterne som vi har selt nå. Ja. Han er jo kjempepopulær. For jeg merker det når jeg har sagt til folk de siste dagene at jeg skal gjøre denne podcasten, så er det Sirkelsag som er sånn, det er Sirkelsag, eller at de begynner å mumle litt fra Ørsta Rådhus. Tøft. Men nå har vi, utsolgte konserter, hurra meg rundt for Sirkelsag, du jobber med film. Ja. Hva er det liksom, noe sidebrokprosjekt på gang, eller? Ja, holder på med litt en låt eller to som skal ut i år. Noen nye album, det tror jeg ikke, eller jeg vet aldri, men det er ikke planlagt å gi ut nye album. Nei. Jeg tror kanskje det er nok nå, men låter kommer til å fortsette å gi ut låter og kanskje musikkvideoer og spille litt konserter. Vi skal spille konserter neste år. Nei, jeg blir ikke helt kvitt oss med det første. Nei? Nei. Men også dette med liksom deg alene da, er det den pom-pom-plåta var kanskje veldig sånn. Ja, det var egentlig deg. Ja da, for så vidt det er jo Henrik Seip, Popeye, som lager den rhythm og som gir ut sånne rhythm EP'er, ikke sant, sånn, og så var jeg med på den. Så egentlig så er det enda lenger siden siste sidebroklåt
ja. enn den liksom. Men er det noe liksom, det er ikke noe, vi kan ikke forvente oss bare deg på et prosjekt liksom? Nei. Eller blir det til at det du gjør blir til sidebrok uansett? Ja, det blir jo ofte det. Og nå er det en sidebroklåt som sannsynligvis skal ut i år faktisk. Og det er jo sidebrok det. Men jeg jobber også med andre ting som ikke er sidebrok, som kanskje skal ut en gang, men som er litt andre ting enn rapper. Som er litt mer sånn prat. Ja. Kult. Takk for hyggelig slabberas. Det er jo ikke så ofte at jeg prater meg igjennom karrierene til folk. Nei. Forrige episode med Don Martin så kom vi og skrapet vel på 90-tallet faktisk, sånn at det er litt opp og ned hvordan jeg klarer å komme meg igjennom notatarket mitt. Neste episode så skal jeg besøke Chris Lee, som nå er aktuelt med Splash Bros sammen med Oral-B, som er helt nydelig. Så hvis du hører på, gå inn på Facebook-siden og så send meg spørsmål på DM, sånn at gjerne ikke gjesten ser de, altså ikke bruk kommentarfeltet, for da jeg hater når gjest er forberedt på hva jeg spør om, for det blir så dårlig svar av det. Og selvfølgelig, hvis du ikke har gjort det allerede, lik Facebook-siden vår. Vi poster masse morsomme gamle klipp. Krysser fortsatt litt fingrene for at jeg skal klare å poste noen sånn sidebrok og noen strippeklipp, men vi får se. Men i hvert fall, følg den. Abonner på iTunes. Det gjør faktisk at podcasten blir ratet litt bedre i dette iTunes-systemet. Og i tillegg så får du podcasten før alle andre. Eller du får litt før alle andre. Så gjør det. Og det var det jeg hadde for denne gangen, så takk skal du ha. Kanskje vi kan ta en kaffe nå? Hva hvis vi kan ta en kaffe nå?